I dag så går nesten alle barn i barnehage. Mangfoldet i barnehagen har økt, og det å være barnehagelærer i dag er mer komplisert enn det det var tidligere. Masteren i barnehagekunnskap, den skal bidra med å heve kvaliteten i barnehagen gjennom økt kompetanse til barns beste. Det har vært en stor satsning på det som går på kvalitet og kompetanse i barnehagen. Og det skjer veldig mye spennende forskning på barnehagefeltet. Ny kunnskap kommer, og jeg tror at dette er en gyllen mulighet til å heve hele kunnskapen i bransjen vår. Per i dag så har jo barnehagelærere tilgang på andre mastere, men det som er unikt med dette mastertilbudet er jo at det bygger videre på barnehagelærerutdanningen. Og dette er en gyllen anledning for mennesker som utdanner seg eller som har en stilling i barnehage til å få økt kompetansen sin. Vi ønsker at dette studiet også skal være med å bidra til å øke den forskningsbaserte kunnskapen om barn i barnehagealder, lese, analysere og kritisk vurdere ny kunnskap om barnehagefeltet, lede faglige utviklingsprosjekter i barnehagen. Og de skal også få økt kompetanse på det å veilede ansatte i barnehagen. Jeg tror at når du kommer med en master, så står du veldig mye sterkere når du skal søke en jobb. Fordi du sitter på en ekstra kompetanse som barnehagene trenger. Så det vil være et klart fortrinn når man søker en jobb og har en master i barnehagekunnskap.